Ulrik Fredriksen, nettopp spilt frendskapskamp mot Flora Tallinn. Hva synes du om kampen? Nei, sier det. Nei, jeg vet ikke. Det ikke all verden fra vår side, og ja, synes ikke de var så fryktelig gode heller. Så at vi tar på 2-0 er dårlig av oss, men ja. En bedre dag så tror vi hadde tatt det fint, men sånn var det ikke i dag. Så. Det er en liten måned til seriestart. Føler du at du begynner å nærme deg formen og sånt? Ja, da, den har nå suttet i lenge, men fikk en liten skade, men begynner å komme meg opp igjen. Så det tror ikke det blir noe problem. Har du begynt å sette deg noen egne mål for sesongen i neste års Obos-liga? Ja, det er jo bygge videre på det i fjor, og så skal vi rykke opp. Det er jo hovedmålet. Og så for meg selv så skal jeg prøve å starte alle kampene. Så ja, det er egentlig målene mine for året. Det var Egon da, så takk skal du ha for å lykke til videre. Takk.